Skogen min, ja. Nei, jeg leker ikke med disse to. Nei da. Ser ikke sånn ut. Ok da, jo, jeg gjorde det. Jeg skal skamme meg. Ok. Ja. Hva skal jeg finne på i dag? Utforske. Sjekke ut noe nytt. Ja. Vi kan jo gå inn her da. Inn i huset igjen. Hytta er der hvor... Det er fremst det bildet seg. Eller spillet seg. Det er hytta der borte. Oi, wow. Noe nytt nå? Ikke noe nytt her i hvert fall. Ja, ja. Skal vi gå og se? Ja, vi gjør det. Ok. Wow. Dere så ikke noe nå. Vel? Sånn og sånn. Her var det ingenting nytt. Ingenting som er nytt. Neida. Ok. Jo. Kjellu. Jeg sa jo deg at jeg skulle klare det. Yeah. Ok. Da skal vi se. Hvor langt var det jeg hadde kommet da? Beklager, men jeg har ikke noe valg. Jeg må ha en sånn. Ellers så ser det bare dumt ut oppe. For det er litt av gulvet oppe. Ja, det er sånn jeg skal ha det. Så jeg ser... Nei. Hallo. Hvorfor skal jeg henge den opp der? Eller sette den der da? Da får jeg vel hente det som jeg skal ha da. Sånn, ja. Sånn, da kan vi godt fortsette. Er det ikke liksom bare ha med den? Det er ute. Så hvis jeg fjerner deg, da blir det bare... Ikke fullt så pent. Sånn. Sånn. Sånn og sånn. Og kanskje litt sånn. Nei. Nummer to. Noe sånt nå. Må jo ha det litt fint i kjelleren da. Men jeg skal nok synke gulvet 1-2 hakk til før jeg gir meg altså i dag.
Ja, det skal jeg. Ja, skikkelig flink. Hallo. Hva er denne spaden til? Ja. Jeg lager en ny spade. Sånn først. Slik at jeg har lys. Jeg vet ikke lys når jeg kommer ned. Hva skal jeg med deg? Sånn. For så vidt, så gjør vi sånn. Sånn. Den legger jeg der sånn. Den kan jeg legge der sånn. Hei på deg. Hallo, jeg vil ikke ha deg. Ja, jeg skal ha den. Det Number 3, 3, 6, and 8. Ja vel. For det eneste stedet som jeg har masse steiner nå, det er jo i hytta. Åh, er det mulig? Ja. Men... Jeg må bare sjekke noe her. Hallo? Går det? Ja, sånn. Jeg må bare sjekke igjen. Kom igjen, kom igjen. Jeg fant nettopp ut av en liten smart ting. En liten løsning. På mitt lille problem, enn så lenge. En bakdør. Selveste kista henter jeg etterpå.
For hvis jeg lurer på om det er noen der, så ser jeg bare ut av vinduet der. Hvorfor har jeg ikke tenkt sånn litt tid? Åh, er det mye? Dette er plagsomt. Hvorfor har jeg ikke gjort det før da? Liker ikke sant. Dirt, dirt, sånt, enda mer dirt, enda mer dirt, sånn. Slåss den imot et eller annet, eller? Ja, det er han, ja. Borte. Wow. Oh, wow. Han er ikke særlig. Wow! Borte vekk, ass. Wow! Jeg skal mate. Jeg er sulten. Og så tar vi en samme kull. Ja, ja, da var det monstersesong igjen. Hvorfor det da? Creeper, get away. Wow. Ikke noe glass. Ikke noe glass. Ingenting. Jeg må ha glass. Jeg må ha glass. Glass, glass, glass. Hæ? Ikke noe glass? Ja vel. Ok. Det var godt. Oh, creeper. Sånn. Jeg koser meg veldig i dette huset her. Sånn. Hå, jeg skal ikke dette ned her nå, nei. Not today. Kan.
Da får vi fortsette i kjelleren. Der, sånn, takk. Jeg er så glad for den. Hvordan skal jeg gjøre dette? For dette er de siste. Jeg har igjen, så... Jeg har hvertfall noe. Oi. Ja, ja. Da kan du fortsatt bare fortsette med deg. Jeg skjønner. Da må jeg nok fortsette med å... Åh! Det kan jeg ikke glemme. Jeg må jo ha sånn. Sånn blir det. Ok. Sånn. Ok. Ja, sånn. Wow, nå må jeg ha tak i sånn. Jeg er fanget. Nei, jeg er nok ikke det. Men hvis jeg hadde vært det, så måtte jeg vært dørt. Kull! Yay! Ok.
Gull er gull? Nei, eller? Nei, dette funker jo ikke. Sånn. Da går vi opp. Jeg bare legger den der sammen. Jeg gidder ikke mer. Sånn. Så tar jeg deg. Sånn. Eller for så vidt så kan jeg sånn. Nei. Nei. Åh, kom igjen. Det er sånn. Det var noe sånt nå jeg tenkte på. Yay. Det. Hva med spade? Jeg tenkte ikke så lang tid. Hallo. Hva hadde du tenkt på? Jeg er ikke sikker. Den skal dit, sånn. Nei, stemmer det. Sånn. Kanskje at spillet er sliten, eller så har han blitt enda mer bugga. Ok. Ja, mens jeg holder på i kjelleren, så med å omforme kjelleren, så til neste episode da, så er jeg nok helt ferdig med da, med kjelleren. Så da har jeg i hvert fall fått en liten smakebit hvordan kjelleren kommer til å se ut da. At jeg skal fylle opp veggene med kun vanlig cobblestone. Og så skal jeg få hummen så at den blir ganske lik sånn som de andre etasjene. Yes! Tenk en like hvis du liker videoen. Og tusen hjertelig takk for at jeg så videoen. Hei hei! Wismos out.